sett deg faen I helvete, møkkhull! Ræva! Fy faen I helvete! Det antallet meget stort. Jeg skulle ikke tro det. Jeg går opp elva, faen meg snart på backingen. Det må vel veies. Kvantifiseres. Herregud, sånn fisk. 2-4 I hoven, den bare 2-2 da. Begynn en gang til. Hoven hang fast I jakken din. Ja. Ja, ja. Ja, ja, bare, bare. Den sier her vekk da. En-seks. Det nok ikke. Den ikke en-seks. Ja. Ja! Ja! Løslina si! Og så rett inn I grashelvete. Ja! Stort. Ja. Å, fy faen. Ja da. Den var stor! Ja. På kvitkaddisen. Den som grå, men så blir den kvit. Nei, drøydype. Så vil flua da, men jeg så teket, så var det bare... Den må ha sett utrolig bra. Thank you.